kjære landsmøte. Det er tid for forandring i Norge. Det er tid for rettferdighet i stedet for grådighet. Det er tid for solidaritet i stedet for ulikhet. Det er tid for å handle for miljøet i stedet for å prate. Det er tid for fellesskap i stedet for frykt. Vi er Forandringspartiet, og vi har tenkt å ta kampen for et varmt samfunn. For første gang på mange år så møtes vi til dette landsmøtet som et parti i vekst. I kommunevalget så tok vi makten i Oslo og Tromsø, og vi deltar nå i styringen av rundt 90 kommuner rundt om i landet. I 2016 nådde vi det høyeste medlemstallet på 10 år. Vi er flere enn før, og vi er her fast bestemt på å skape forandring. Hvor er det dette skal ende, det vi setter i gang i dag? Jo, 11. september så er vi klare til å sende hele regjeringen på Segway ut av regjeringskontorene, for det er tid for forandring i Norge. Og vi er en gjeng med en veldig tydelig melding til høyresiden i Norge. Dette valget skal bli et oppgjør med den økende ulikheten. Vi skal bytte ut forskjellsregjeringen med et flertall for forandring. Hva slags samfunn får vi hvis forskjellene får fortsette å øke? Hver gang meldingene kommer om økt ulikhet, så er det jo tall og statistikk som kommer. Men det er jo ikke tall og statistikk det handler om. Det handler om syvåringen som ikke får delta på SFO fordi det koster for mye. Hun går hjem når de andre barna går ut for å leke og løpe. Mens de andre ungene bygger bånd seg imellom, så får hun ikke være med. Det handler om hjelpepleieren som ikke får full stilling. Han har bodd i Norge i 20 år, og han gir tilbake til det nye landet ved å jobbe i eldreomsorgen. Han er stolt over jobben han gjør. Men han vet at han kommer til å få dårlig pensjon når han selv blir gammel. Han lurer på om alderdommen skal handle om å få pengene til å strekke til. Det handler om alenemoren som ble ufør den gang barna var små, som har vært på NAV mange ganger, men som aldri kalles inn til et eneste jobbintervju, som aldri kan gi barna en ferieopplevelse eller en sjelden tur på kino, som bekymrer seg for om den gamle vaskemaskinen vil bryte sammen og dermed velte familieøkonomien, som aldri har tid til å bekymre seg for seg selv. Det handler om han som har fått seg fast jobb, men som ikke har truffet drømmedamen eller drømmetypen, og som alene ikke har mulighet til å komme seg inn på boligmarkedet. Han vet at han taper penger hver eneste dag han på leie. Men han får ikke lån til å kjøpe seg en liten leilighet. For hver måned som går med villere boligpriser, så blir drømmen om å eie sitt eget sted å bo bare fjernere. Det er det her det handler om. Den voksende ulikheten handler ikke om tall og statistikk. Den handler om mennesker. Da Erna Solberg inviterte sine 100 nærmeste på førjulsgløgg, så var, så vidt jeg vet, ingen av de her på invitasjonslisten. Få uføre alenemødre. Neppe noen som ikke har råd til egen bolig. Jeg tror kanskje heller ikke det var så mange hjelpepleiere eller minstepensjonister der. At jeg ikke ble invitert, det er kanskje ikke fullt så overraskende. Men de som fikk komme, det var Høyre sine glade givere i den økonomiske eliten her i landet. De som sponsor Høyre sin valgkamp, de skulle få utdelt gløgg av julenissen i statsministerboligen. Men det er jo ikke den eneste festen hun lager for milliardærene til Høyre. Fordi er det fest hver gang statsbudsjettet kommer. Ikke med gløgg, men med millioner. Folkens, milliardærfesten er snart over.
Har dere lagt merke til at hver gang vi er i debatter med Høyre, så er de veldig nøye med å si sosialistisk venstreparti, så ofte de kan. Og jeg tror det fordi de tror at de avslører noe ubehagelig om oss. Ja. Men jeg glad for å bli kalt sosialistisk. Ja. De burde bare være like ærlige om seg selv og kalle seg for millionærklubben. Små forskjeller er bra for hele samfunnet. Det skaper tillit og fellesskap. Små forskjeller gir alle muligheter til å lykkes. Små forskjeller skaper mindre avstand til makten for alle og mer makt over eget liv. Denne uken så la SV fram en plan mot ulikhet. 35 viktige tiltak for å bekjempe den økende ulikheten i makt og rikdom. Hvis vi lar forskjellene vokse i dag, så får vi et kaldere samfunn i morgen. Og den lange listen er på en måte litt sånn vår kulturkanon, bortsett fra at den handler om å verne en kultur for små forskjeller. Ikke om å verne om Ibsen, for det klarer han veldig godt selv. Og vi har lagt frem den planen fordi vi kan skape et mer rettferdig Norge. For det første, så kan vi rigge om skattesystemet sånn at det bidrar til å redusere forskjellene i makt og rikdom. Med denne regjeringen så har de på toppen fått 160 ganger mer i skattekutt enn vanlige folk. Det har vært en del snakk om fake news og sånn de siste månedene. Og jeg har merket at Fremskrittspartiet særlig de skriker opp om fake news hver gang de blir utsatt for litt kritisk journalistikk. Men selv så skal de også ha oss til å tro at gavene til de på toppen skaper jobber. Skattekuttene er jo i virkeligheten, folkens, en slags sånn kontantstøtte for den økonomiske eliten. Altså, penger som holder friske folk utenfor arbeidslivet. Har du formue av, da gjelder ikke arbeidslinjen. Fordi holder det at det skal lønne seg å arve. Ja. Og FRP utgir seg for å være partiet for folk flest. Men folk flest har ikke store formuer og au pair. Nei. Og SV foreslår altså større skattelette til folk med vanlige og lave inntekter enn det FRP får til i regjering. Samtidig som vi foreslår å bruke mindre oljepenger enn det Høyre får til i regjering. Og mens forskjellene øker, så krever overklassen mer. Mens vanlige folk får den laveste lønnsveksten siden krigen, så klager NHO over at formuesskatten ikke er helt borte. Mens vi har nesten 100 000 fattige barn i landet, så gir milliardærene penger til høyresiden for å få mer til seg selv. Denne uken så lanserte vi våre forslag til hvordan vi kan sørge for at de med mest må bidra mer. Og det er fordi dette landet skal bygges på solidaritet, ikke på egoismen til de på toppen. For det andre, så kan vi sørge for at de fattigste familiene for mer å leve av. For mye verre enn mer til folk som er mye, er mindre til de som har minst. Når høyresiden kuttet i barnetillegg til uføre foreldre, så gjorde de aktivt fattige familier fattigere. Kirsti fra Trondheim, som sitter i rullestol og er alene med barn, hun beskrev det der for meg på denne måten. Jeg får følelsen, sa hun, av at det regjeringen ønsker er å predike moral og gi meg dårlig samvittighet. Det er jo ikke sånn at man driver og får masse barn sånn at man kan få barnetillegget sånn. Og så spurte hun, kan ikke heller regjeringen gjøre noe for at jeg og andre uføre skal få oss en jobb? For uføre er det så å si
umulig å få seg jobb. Ingen kommer i jobb fordi de blir fattige. Fattigdommen, folkens, motiverer ikke. Den fornedrer og ødelegger. Tenk at enslige pensjonister og eldre med lave folketrygdpensjoner nå opplever at de får mindre å leve av, mens de som har mye får så mye mer. Ifølge Pensjonistforbundet så står pensjonistene i fare for å sakke akterut økonomisk 4 år på rad. Og det med FRP i regjering. For litt over 2 uker siden så fikk vi vite at vi nå har 98 000 barn som lever i fattigdom i Norge. 98 000. Vi vet at å øke barnetrygden vil få antall barnefamilier som lever i fattigdom ned. Hvis barnetrygden hadde økt i verdi i stedet for å stå stille de siste 20 årene, så ville vi hatt nesten 20 000 færre fattige barn i dag. Barnetrygden er en genial ordning. Den utjevner forskjeller. Og med ekstra tillegg for noen aleneforsørgere og alle familier med mange barn, så vil den i tillegg være en veldig effektiv måte å sørge for at flere fattige familier kommer ut av fattigdom, og at alle fattige familier får mer å leve av. Og ærlig talt, folkens, Kirsti og andre uføre som har mistet barnetillegget, de må få det tilbake. For det tredje, så kan vi fikse boligmarkedet, sånn at det begynner å fungere for alle. Da må vi ha en boligpolitikk som gjør det mulig for unge, for lavtlønte, for single, å komme seg inn på boligmarkedet. Visste dere at aldri har så lite av investeringen i Norge gått til produktivt næringsliv som nå? I stedet forsvinner store penger til børs og boliger. Det er altså noe alvorlig galt når det blir mer gunstig å investere i en overpriset bygård på Grünerløkka enn i arbeidsplasser på Vestlandet. Og det er sånn det er i Norge nå. Skattesystemet vårt er rett og slett rigget for spekulasjon og vill prisvekst. Og mens mange ikke får kjøpe en eneste bolig, så kan noen få tjene fett på å eie mange. Det er på tide å legge om skattesystemet, sånn at det blir mindre lukrativt for den økonomiske eliten å bruke formuene sine til å kjøpe opp boliger. Det er på tide at også de ungdommene som ikke kan få startkapital fra banken til mamma og pappa, skal få en sjanse. Det er på tide at staten bruker musklene sine til å bygge nok og riktige boliger. Vi vil, folkens, ganske enkelt at bolig skal være noe man bor i, ikke noe man spekulerer i. For det fjerde, så kan vi ta tilbake kontroll over arbeidslivet vårt. Jeg har møtt ansatte i eldreomsorgen som har fortalt meg at de har grått på pauserommet, fordi vaktlisten har kommet uten nok timer til å få regningene betalt. Fryktelig mange kvinner, for det er det de som regel er, de tilbys fortsatt latterlige 16,9 eller 33,3% stilling rundt om i Norge. Dette er altså de menneskene som er velferdsstaten vår. Vi kan ikke behandle de sånn. Høyresiden har endret arbeidsmiljøloven sånn at den gir mer makt til sjefen og mindre til arbeidsfolk. Vi skal gjøre stikk motsatt. Ja. Alle de forverringene de har gjennomført skal vekk. Vi stempler i dag de lovendringene de har vedtatt med en siste forbruksdag, 11. september 2017. Og etter det så skal vi... Og etter det så skal vi styrke vern om arbeidstid og fritid, og vi skal stenge døren til løsarbeidersamfunnet.
Jeg sier som Ronald Reagan. Jeg gjør det. Nå trengs det noen som er tough on crime. Ja. Det er altså lovløse tilstander på noen norske byggeplasser. Og det er underlig hvor fraværende høyresiden er i debatten om akkurat den kriminaliteten. Vi krever sterkere maktmidler til fagbevegelsen. Vi krever et oppgjør med bemanningsbransjen. Arbeidsfolk skal behandles med respekt. Fra regjeringen har de arbeidsløse fått noen tydelige hilsener. Mens folk som arver formuer får slippe skatt, så blir eldre arbeidsfolk pålagt skatt på sluttvederlag. Altså en slags skatt på å miste jobben, rett og slett. Stopper ikke der. Feriepengene til de arbeidsløse, borte. Og det regjeringen kaller en tiltakspakke, når ikke fram til de kommunene på Sør- og Vestlandet som har den høyeste arbeidsløsheten. Vårt krav er, det må investeres i aktivitet på Sør- og Vestlandet, der folk mangler jobb, for å få folk i arbeid. Og så skal jeg si noe som av og til virker som har blitt tabu å si i norsk politikk. En viktig årsak til sosial dumping er EØS-avtalen. Og det er derfor motstand mot EØS vokser så raskt på grasroten i fagbevegelsen. De tillitsvalgte der ser konsekvensene i hverdagen sin. Nå er Europa i forandring. Britene og Brussel er i forhandlinger om en ny type avtale. Da er det jo absurd hvis det fortsatt skal være tabu å diskutere EØS i Norge. Nå burde jo alle norske politikere, helt uavhengig av syn på EU, i det minste være villige til å prøve om Norge kan få en bedre avtale med EU. EØS-avtalen er en abonnementsordning på høyrepolitikk. Det abonnementet vil vi si opp. For det femte, så kan vi stanse salget av det vi eier sammen. Før så ville norske politikere bygge landet. Regjeringen vi har nå, vil selge mest mulig. De holder auksjon på alt fra naturressurser, jernbane og veiutbygging til velferden vår. Selv havet er til salgs. Regjeringen gir altså noen få eiere monopol på fiskeressursene våre, og lar ungdom som vil inn i fiskeriene i stikken. Når fiskekvotene samles på stadig færre hender, hvem taper da? Jo, kystfiskerne og lokalsamfunn langs hele kysten vår. Vi har en tydelig melding til de som slåss for fiskeressursene i nord, til alle som bor langs kysten. Vi sier ja til Nord-Norge og nei til privatisering av fisken. Liv på Nordlandsbenken, sa jeg. Ja, det er bra. Den neste regjeringen har bestemt seg for å selge, da. Hva er det? Det er jernbanen vår. Altså, vi vil at folk skal ha utbytte av jernbanen i dette landet. Ikke at jernbanen skal frakte utbytte ut av landet. Det vi trenger i dette landet nå, det er investering i jernbanen. Ikke privatisering av jernbanen. Og så er noe av det hotteste på auksjonen av Norge velferdstjenester. Asylmottak er lukrativt, men også sykehjem og barnevern ser ut til å være attraktive hos auksjonarius Siv Jensen. Omsorg er omtanke, ikke butikk. Men sånn er det ikke for den regjeringen vi har nå. I regjeringserklæringen så står det svart på hvitt. Nå siterer jeg.
fra Høyre-FrP-regjeringens regjeringserklæring. Det gjør de ikke så ofte, men gjør de det. Regjeringen mener i utgangspunktet at produksjon av velferdstjenester skiller seg lite fra andre tjenester, sitatslutt. Smak litt på det. Hæ? I prinsippet så er altså produksjon av eldreomsorg lite forskjellig fra å levere pizza. Jeg sendte nylig et brev til Siv Jensen. Ja, altså, det gjør jeg når jeg skal spørre om noe i Stortinget. Ja. Og det var fordi jeg gjerne ville finne ut av hvor mye av fellesskapet sine penger, eller skattebetalernes penger, som hun pleier å si, som går til profitt for kommersielle eiere. Vi fikk et svar. Hun aner ikke. Og hun har ikke tenkt å finne det ut heller. I Sverige så har milliarder av skattebetalerne sine kroner forsvunnet ut av omsorg, av helse, skole, barnevern. I stedet for å brukes på god velferd til innbyggerne, på trygge arbeidsplasser, så går pengene til å gjøre rike mennesker rikere. Og vi vet at det allerede er bygd store formuer på barnevern og asylmottak i Norge også. Et av de største barnehageselskapene i Norge er eid av et svensk selskap som igjen er deleid fra et investeringsfond i skatteparadiset Guernsey. Så jeg vet ikke så mye om Guernsey, men jeg er ganske sikker på at den øyen ikke først og fremst er kjent for sterk barnefaglig kompetanse. Vi vil at hver eneste krone foreldre betaler til barnehagen skal gå til barna. Vi vil at hver eneste krone våre eldre betaler til sykehjem skal gå til å drive sykehjem. Vi mener at hver krone skattebetalerne bruker på barnevern skal gå til trygghet. At hver krone staten gir til asylmottak skal gå til beskyttelse. Velferden er ikke til for å tjene penger. Velferden er til for å tjene folk. Budsjettforliket mellom de borgerlige i høst, det gjorde at det nå må spares på mange sykehus. Folk i Odda, for eksempel, i mitt fylke, har nettopp fått beskjed om at det akuttkirurgiske tilbudet legges ned. Over hele landet så frykter folk for lokalsykehusene sine. Jeg skulle noen ganger tro at Bent Høie var helseminister i Danmark, og ikke i et Norge med store avstander og ekstremt vær. Sentralisering og ulikhet, det går hånd i hånd. Begge deler er resultat av at makt og rikdom samles på færre hender enn før. Av og til tenker jeg at det kanskje var en sånn nærpolitikerreform vi skulle hatt i Norge. Det gikk opp for meg forrige helg, når jeg skjønte at Trond Helleland fra Høyre på ramme alvor tror at ingen bygdefolk bruker melk i kaffen. Det er jo hvis du fortsatt tror det, at du er litt utenfor byen. Ja. Jeg tenker vel at debatten om folk og eliten burde handle litt mindre om kaffeforskjeller, og mye mer om klasseforskjeller. Ja. Men dessuten så bidrar jo min Lotte mye mer til norske bønder enn Helleland sin Chablis. Makt og rikdom må aldri få samles på for få hender. De må spres fra folk som har mye til folk som har lite, og over hele landet. Politikken skal ta ansvar for at fellesskapet tilhører oss alle, og at vi alle tilhører fellesskapet. Vi må ta kampen for et varmt samfunn. Forskjellene skal ned.
I et klasserom sitter det 30 forventningsfulle, tannløse seksåringer. En av de hadde gledet seg i månedsvis til å begynne på skolen. Han kunne skrive navnet sitt før han begynte, men han syntes det er ganske vanskelig å konsentrere seg. Det samme syns hun som sitter ved siden av ham. Men det er fordi hun tar med seg problemene hjemmefra på skolen. Mens en liten gutt på bakerste rad er sulten fordi han verken har spist frokost eller har med seg matpakke. Noen i klassen kjeder seg fordi de løste oppgavene lenge før timen var slutt. Andre fikk ikke hjelp til leksene hjemme og skjønner ingenting av oppgaven. Vi vil ha en skole som ikke gir opp et eneste barn. Vi vil ha en skole der hvert eneste barn kan lære, lykkes og trives. Ennå så ulike de. Og nå blåser vinden vår vei den i skoledebatten. De fremste skoleekspertene i landet har til og med flertallet på Stortinget. Hva sier de? Jo, de sier at nå er det på tide å kvitte seg med overflatelæring og testhysteri. De sier at vi må skape en skole med et bredere syn på læring. En skole som ikke bare lærer ungene våre å reprodusere noe til neste test, men som lærer de å lære, å finne og bruke kunnskap. Sånn at de er forberedt til både arbeidslivet og selve livet. Framtidsskolen er tre ting. Flere lærere, tillitsreform i skolen og en mer praktisk og variert skoledag. Flere lærere er kanskje det aller viktigste for å skape en enda bedre skole. Jeg tror det er det ene tiltaket som betyr mest av alt. I dag så er mange klasserom i Norge overfylte. Det betyr rett og slett for lite tid til hvert enkelt barn. Skolene må ha nok lærere til å kunne lage små grupper når det trengs, eller ha flere lærere i en stor gruppe når det er lurt. Skolen skal handle om ungene, og da må det jo være nok tid og oppmerksomhet til hvert enkelt barn. Og da er det sånn at bare en nasjonal norm på skolenivå for hele grunnskolen kan sikre nok lærere i skolen vår. De borgerlige har altså forsøkt å få det her til i noe, uten nasjonal styring. KrF tvang igjennom en milliard til økt lærertetthet. Vi ga de full støtte. Likevel så er altså fasit for Torbjørn Røe Isaksen sine år i Kunnskapsdepartementet at lærertettheten i grunnskolen går ned. Så vi vil gi elevene en garanti om at det skal være maksimalt 15 elever per lærer på 1. til 4. trinn, og maks 20 på 5. til 10. Det er et krav SV og norske lærere står sammen om. Det vil utløse 3000 flere lærere til norske barn. Vi skal gjøre slutt på overfylte klasserom. Det var noen lærere i salen nå, ja. Så er det tid for tillitsreform i skolen. Hvis lærerne skal ha tid og mulighet til å følge opp hver enkelt elev, så må de også få tillit til å gjøre jobben sin. Lærerne bruker alt for mye tid på å måle, på å fylle ut skjemaer, på å teste og rapportere. Nok er nok, sier lærerne til oss. Og nå er det jammen på tide at de blir hørt. Barna våre bruker veldig mye av tiden sin på skole og skolearbeid. Først den egentlige skoledagen, så SFO, så lekser. For barn og familier i tidsklemme mellom jobb, fritidsaktiviteter, middagslaging, så blir det jo ofte for lite tid sammen. Og jeg undrer meg sånn over hvorfor vi ikke har tatt den der store samfunnsdebatten om hvordan vi skal bruke all denne skoletiden på en best mulig måte.
hvordan vi kan tilpasse skoledagen bedre det livet familiene faktisk lever i dag. Vi må organisere skoledagen på en smartere måte. Hvis vi tar litt tid fra SFO og fjerner hjemmeleksene i grunnskolen, da kan vi gjennomføre et tidsbytte. Hvis vi bruker den tiden til å utvide skoledagen med 2 små timer, så kan vi få til så mye av det som så mange foreldre og barn savner i hverdagen vår i dag. Vi kan for det første få til en mer praktisk og variert skoledag. Det er jo sånn at vi lærer forskjellig, sant? Vi trives med forskjellige ting. Noen lærer best av tradisjonell undervisning og bøker. Andre lærer best gjennom å få gjøre noe praktisk. Vi må gjenreise respekten for praktisk læring i norsk skole. Vi må ha mye mer tid til praktiske fag, til praktisk og aktiv læring, og til kunst og kultur og kreativitet. Ja, det er lov. For det andre, så skal vi sikre alle barn hjelp med leksene. Det kan vi også bruke noe av den tiden til. Vi kan legge leksene inn i skoledagen, slik at det blir slutt på den uretten det er at så mange barn ikke får skikkelig hjelp til en viktig del av skolearbeidet. For det tredje så kan vi bruke litt av tiden til et skikkelig løft for folkehelsen. Barn må få fysisk aktivitet og sunn mat hver dag. Nylig så ga altså... Nylig så ga altså regjeringen skolen en beskjed om at elevene må få minst 20 minutter til spisepause hver dag. Det er jo litt dumt at de har glemt å gi dem noe å spise. Ja. Nei, men altså, det jeg mener, hver gang jeg hører Bent Høie snakke formanende til foreldre rundt om i landet om sunt kosthold på radioen, så skrur jeg av. Ja. Fordi, altså, i denne perioden så har altså denne regjeringen tatt skolefrukten fra barn, og så brukte de nesten nøyaktig like mye penger på å øke taxfree-kvoten så voksne kan få billigere alkohol. Ja. Og jeg vet ikke hvordan det er med dere, men jeg mener altså fortsatt at det er bedre folkehelsepolitikk å la barn få appelsin enn å la voksne få vin. Ja. Det fjerde vi skal bruke litt av denne tiden til, det er en skole hvor alle barn får være med. Vi kan erstatte dyr SFO-tid av varierende kvalitet med et godt og gratis skoletilbud for alle. Og i Oslo så er vi allerede på vei i retningen. Gjennom den fantastiske reformen med gratis halvdagsplass i aktivitetsskolen, som Oslo SV har drevet gjennom, og som nå altså skaper en ny felles dag for skolebarn over hele Oslo Øst. Uavhengig av foreldrene sin lommebok og adresse. Det synes jeg er fantastisk. Og så kan vi med det tidsbyttet for det femte gi barna og familiene fritid tilbake. Med vår heldagsskole så vil barna ha fri når de kommer hjem. Leksestresset og matpakkemase forsvinner fra familiene. Og da blir det litt mer tid til det viktigste i hverdagen. Hverandre. Vi må skape framtidsskolen. Hvert barn er vårt felles ansvar. Hvert barn er en felles mulighet. Og hvert eneste barn som gis opp, er et svik. Det var en gjeng med italienere som altså gjennomførte den mest spektakulære sjøresen jeg har hørt om. De la ut fra Kreta. De hadde kurs for Belgia, men så forliste de i Biscaya.
Og derfra så drev de hjelpeløst med havstrømmene, vest for Irland, videre nordover. Og til slutt så drev de i land. Det var 5. januar 1432, og da var de endt opp på Sandøya utenfor Røst i Lofoten. Og det veldig mange ting på Røst som heter noe med Kerini. For eksempel en restaurant der som Mona Fagerås og jeg var spiste på når vi var der for et par uker siden, heter Kerini. Og det er altså fordi en av de her italienerne som drev i land i 1432 var Pietro Kerini, som var en handelsmann fra Venezia. Og i den fortellingen han skrev ned om sin tid i Lofoten, så kaller han Røst paradisets første krets. Intet mindre. Ja. Det skyldes gjestfriheten selvfølgelig, og dessuten lokalbefolkningen sin fromhet og uskyldighet. Typisk nordlendinger, om andre ord. Ja. Det sies at forekomsten av mørkt hår på Røst det kan skyldes at noe genmateriale ble igjen etter Kerini og de mennene hans. Men de tok noe med seg også. Det var tørrfisk. Og i dag så er Italia altså det viktigste eksportmarkedet for tørrfisk fra Røst. Så de som fisker på Røsthavet, de som selger tørrfisk fra Røst, de fortsetter en mange hundre år lang tradisjon med fisk og sjømat, havets eneste evige gull, som den viktigste eksportvaren for Norge. Og i det perspektivet, fra Kerini til i dag, så blir jo oljealderen en parentes. Mellom fortiden vår og en framtid hvor fisken igjen vil være den kanskje aller mest verdifulle ressursen i havet. Hvis vi forvalter den på en forsvarlig måte. Hvis vi ikke privatiserer den bort. Hvis vi ikke driver overfiske. Og hvis vi ikke legger torsken i olje. Jeg spurte fiskerne på Røst hva de syns om det der såkalte kompromissforslaget. De sa et eller annet med hest, men jeg skjønte ikke resten. Ja. Men det var veldig tydelig at de var mot. Ja. Det finnes ikke noe kompromiss i denne saken. Vi har gitt... Vi har gitt et løfte vi til folket, til fiskerne, til naturen i Lofoten, Vesterålen og Senja. Og derfor så har vi tenkt å vinne en gang til. Denne kampen for fisken, naturen, for alle arbeidsplassene som er avhengige av både fisk og natur, er det viktigste for vår kamp mot oljeboring utenfor Lofoten, Vesterålen og Senja. Men det handler også om klima. Vi har allerede funnet mye mer kull, olje og gass enn det klimaet tåler. I den situasjonen gir det ingen mening å lete etter mer i de mest sårbare områdene vi har. Av samme grunn så må vi avlyse tanken om å bevege oss stadig lenger nord og øst i jakt på mer olje. Terje Søviknes, han utlyste altså denne uken rekordmange nye blokker i Barentshavet. Og Søviknes sin kommentar var «Nå må vi kjøre på litt». Ja. Og da tenkte jeg, når våre barnebarn en gang spør oss «Hva gjorde du da verden sto på randen av klimakatastrofe?» Da bør vi ha et godt svar. Og svaret bør ikke være «Jeg kjørte på litt».
Den generasjonen politikere som sikret oljen for fellesskapet. De var visjonære, de var framsynte. Det samme må vi være i dag. I dag så er oppgaven å gjøre Norge mindre avhengig av olje. Velferden vår er avhengig av at vi klarer å omstille oss bort fra olje. Og satse på oljeavhengighet framfor klimavennlige arbeidsplasser uten utslipp. Det er å gamble med framtiden for norske arbeidsplasser. Å satse på oljeavhengighet er òg å gamble med framtiden til barna våre. Og jeg så jo at i Dagens Næringsliv i går så var vår gamle venn Karl-Erik Schjøtt-Pedersen ute og advarte mot at SV skulle få makt. Så dere det? Ja. Han vet hva han snakker om. Ja. Han har forhandlet med miljøvernministeren fra SV før, så den advarselen den tar vi som et stort, stort kompliment. Ja. Schjøtt-Pedersen og de andre direktørene og aksjonærene i oljeselskapene, de har interesse av full gass. Resten av oss har ikke det. Folk trenger arbeid, og mer olje i nord er ikke veien til varige arbeidsplasser. Fellesskapet vårt trenger inntekter, og oljeboring stadig lenger nord betyr å bruke milliarder vi kanskje aldri får tilbake. Nå er det på tide at vi skaper verdier uten å skape miljøproblemer. Det skal være fortrinnet til norsk næringsliv. Det kan Norge klare, fordi vi har ren kraft, enorme fornybare naturressurser, driftige lokalsamfunn, smarte hoder og sterke hender. Så ble vi jo lovet et taktskifte i klimapolitikken av de borgerlige. Og det har vi fått. Etter mange år med en viss nedgang i klimagassutslippene, så går de nå opp. Jeg så at Høyre prøvde å holde en sånn viss grønn profil på sitt landsmøte forrige helg. Og de er jo det beste miljøpartiet i regjeringen. Det er litt som å være den beste slalomkjøren i Bangladesh. Så det sier ikke så veldig mye. Nei. Utslippene i Norge må ned. Vi vil gjøre det mulig for mammaen på Veitvet, for læreren i Sogndal, for kystfiskeren i Steigen å bli med på miljødugnaden. Men da må jammen oljedirektørene og politikerne stille opp de òg. Vi vil vri investeringene bort fra motorveier og over på kollektivtransport. Vi vil gjøre elbilen til den nye folkebilen. Vi vil bygge ut jernbanen heller enn å bygge nye rullebaner. Vi vil investere i grønn industri og fornybar energi heller enn å jakte på den siste olje. Og for 16 år siden så tok altså SV initiativ til at oljefondet skulle få etiske retningslinjer. De andre partiene lo av oss. Vi kan ikke trekke pengene våre ut av alt SV ikke liker, sa Jens Stoltenberg. Ja vel, i dag så trekker Norge pengene ut av en hel masse ting som SV ikke liker. Og det vekker også oppsikt verden over. Tenk hva slags signal vi kan sende. Hvis hver eneste norske sparekrone trekkes ut av all fossil energi. Vi vil ha norske sparepenger ut av olje og gass. I dag er det jo ikke italienere som kommer drivende langs norskekysten. Det er plast. Og de mange miljøkrisene de viser oss at tiden renner ut. Havet, skogene, jordsmonnet og luften ødelegges. Ikke fordi mennesket er ute av stand til å ta ansvar, men fordi det økonomiske systemet vårt ikke klarer det. Markedet velger det som lønner seg på kort sikt, ikke det som er nødvendig på lang sikt. Og der møtes de to store visjonene til vår bevegelse. Å fri menneskene fra urettferdigheten oss imellom, og fri miljøet vi er avhengig av fra ødeleggelse og undergang. Og begge deler,
krever at vi setter andre hensyn foran. Noen får sin rett til å tjene mest mulig penger. Begge deler krever sterke fellesskap og mindre grådighet. Miljøkampen kan aldri vinnes med høyresiden sine markedsløsninger. Miljøkampen kan bare vinnes med et mer solidarisk samfunn. Akkurat nå har vi sannsynligvis den første innvandrings- og fiskeriministeren i verden. Og det er bra. For vi kan ikke ta imot alle som kommer rekende og svømmende som gullfisk til landet vårt. SV var jo tidlig ute med å kreve fangst på russerkrabbe, for eksempel. De er for vanskelig å integrere. Ja. Vi får håpe det blir så mye å gjøre for Per Sandberg, at han hverken rekker å privatisere fisken eller å stenge grensene enda mer for folk på flykt. SV står for en integreringspolitikk som virker. Og ofte handler det om akkurat den samme forandringen som trengs for å få forskjellene i makt og rikdom ned. Å styrke barnetrygden. Å styrke norskopplæringen. Å rydde opp i arbeidslivet. Det er mange innvandrere i de delene av arbeidslivet hvor lønnen presses nedover. Å fikse boligmarkedet. At drømmen om egen bolig er oppnåelig for alle. Det er noe av det viktigste vi kan gjøre for å unngå segregering. Å satse på de områdene i byene våre som har de største utfordringene med fattigdom. Ikke et eneste barn, ikke et eneste nabolag skal overlates til seg selv. Ikke en eneste gate i våre byer skal gis opp av fellesskapet. Og da er det sånn at diskriminering, fremmedfrykt og rasisme er en ubehagelig del av den norske virkeligheten. Vår melding er at nå må politikken bygge fellesskap, ikke dyrke frykt. Vårt parti har alltid nektet å frede tradisjoner. Nektet å akseptere at religion skal kunne legitimere undertrykking eller gammeldags tenking. Hele kvinnekampen har vært et opprør mot kultur og tradisjon. Homokampen har vært et opprør mot kultur og tradisjon. Det er heldigvis få som ønsker seg tilbake. Kultur skal jo forstyrres, skal forandres. Derfor er vi like nådeløse mot religiøs undertrykking, uansett hvor den dukker opp. Det nytter ikke å bruke noen gud som unnskyldning for å holde kvinner eller homofile nede. Og de skamløse jentene, Nancy, Amina og Sofia, de har vist oss veien. Denne uken fikk de Fritt Ord sin honnørpris. Det er velfortjent, Amina, for dere har tatt kampen mot sosial kontroll og æreskultur, utfordret mektige tradisjoner, mektige menn, men gjort det på deres egne premisser. Nektet å la kampen kidnappes av politiske krefter som vil misbruke det, for eksempel til å stemple alle muslimer eller så splid mellom majoritet og minoritet. Dere gjør det på en måte som bidrar til å bygge et nytt norsk fellesskap, og det gir meg så mye håp for fremtiden til Norge. Å være norsk handler ikke om besteforeldrene dine kommer fra Kristiansund, var født på Røra eller på Nordfjord, sånn som mine, eller om de kom fra Mogadishu. Det handler heller ikke om å si fra seg all annen identitet. Du kan være både svensk og norsk. Du kan være både somalisk og norsk. Å være norsk handler om å ta del i det norske fellesskapet. Om å være med på å bygge det her landet. Om å være med på å ta vare på det.
I fjor vinter så ble Stortinget grepet av innstrammingspanikk. Det største problemet med flyktningkrisen, det hvis integreringsutfordringene for Norge. Ikke at folk kan fryse ihjel på de greske øyene, mishandles og utnyttes langs flyktningerutene, eller sperres inn i krigen Syria på grunn av de stengte grensene i Europa. Det er behov for mer solidaritet, ikke mindre. Vi vil ikke at enslige mindreårige asylsøkere skal få livene sine satt på vent. Vi vil ikke sende flyktninger tilbake til land i krig med FN, i strid med FN sine anbefalinger. Det er den voksende ulikheten i makt og rikdom som ødelegger det beste med landene i Vesten. Ikke minoriteter og mennesker på flukt fra nød og krig. Norge skal ikke være et responsland, sa Erna Solberg nylig. Og det, med det mente hun vel at det ikke måtte være sånn at Norge skulle stille opp hver gang Donald Trump kutter i bistand eller stenger døren for flyktninger. Vi har et godt bergensk uttrykk for det motsatte av å gå foran. Og jeg vil i hvert fall heller at Norge skal være responsland enn revedilter. Ja. Noe vi kanskje husker at Hugh Grant hadde en veldig kort karriere som brittisk statsminister i Love Actually. Ja, som er en film som jeg må se hver jul, og som gjør meg litt rørt. Hver gang. Jeg vil si han brukte muligheten godt. Og her om dagen så jeg for meg Erna gjøre det samme. Stå der med Trump på pressekonferansen etter det første møtet, og så sier hun: Vi er kanskje et lite land, men vi er et stort et også. Landet til Ibsen, Kong Håkon, Aha, Skam, Harry Hole, Drillo sin høyre støvel, Drillo sin venstre støvel. En venn som bøller med oss er ikke lenger en venn. Og siden bøller bare forholder seg til styrke fra nå av, er jeg forberedt på å være mye sterkere. Og så kan Erna danse for seg selv til Jump for my love med Pointer Sisters gjennom statsministerboligen, vel vitende om at hun har gjort oss alle så stolte. Men det kommer jo ikke til å skje. Børge Brende dro for 2 uker siden til Washington for å møte utenriksministeren til Trump. Oljemilliardæren, han Rex Tillerson. Og da fortalte Brende om en varm tone i samtalen. Altså, kjære Børge Brende, du skal ikke dra til Washington for å ha en varm tone med Donald Trump. Hvis du ikke klarer å protestere, så kan du like gjerne holde deg hjemme. Jeg synes Norge skal være et responsland. Når USA stenger grensene for mennesker bare fordi de er muslimer. Når de slutter å ta imot flyktninger fra FN sine overfylte flyktningleire. Da må vi få med oss andre land på å ta et større ansvar. Når Trump og mennene hans vil bestemme over kvinner sine liv, og hindre kvinner i å bestemme over sin egen kropp verden over. Når de kutter i bistand til kvinner og setter kvinner sin helse i fare. Da må vi bevilge mer til kvinner sin frihet og kvinnehelse ute i verden. Når Trump truer med å forlate Parisavtalen, og klimaforskere sender kopier av arbeidet sitt ut av landet i frykt for å få det slettet av myndighetene, da lar de løgnen vinne over vitenskapen. Da må vi vise at sannhet trumfer løgn, og at en politikk for å få ned utslippene er mulig. Når Trump ypper til konflikt med andre stormakter, øker det allerede vanvittige forsvarsbudsjettet, varsler atomopprustning, da gjør han fremtiden vår farligere. Da må vi støtte arbeidet for et atomvåpenforbud i FN.
Vi må gjøre oss mer uavhengig av Donald Trump sitt USA. Og I en verden preget av Trump I vest og den autoritære Putin I øst, må vi søke mot de vi har noe til felles med. Det tid for å styrke samarbeidet I Norden. I et Europa preget av økt spenning, så må vi bidra til det motsatte. Da trenger vi ikke amerikanske soldater på Værnes. I stedet for å delta I kriger langt borte, så må vi bruke penger på vårt eget, sterke nasjonale forsvar. Mindre på amerikanske fly, mer på norsk hær, kystforsvar og beredskap I nord. Og når Trump åpenlyst forlater de verdier som vestlige politikere alltid har skrytt av, da det vår plikt å si fra. Og verne om fri presse, åpen samtale, fri forskning, samfunnskritiske universiteter. Det som trengs nå responsland. Kjære landsmøte, Norge trenger en ny regjering. Men mest av alt trenger Norge forandring. Av og til så det borgerlige samarbeidet litt som å se på en sånn her en reality av liksom Paradise Hotel-typen. Altså, det liksom folk som tvunget sammen for ikke å bli stemt ut, men hater de skal være sammen med. Ja. Nå ser jeg at Venstre sier at de aldri vil samarbeide med Fremskrittspartiet. Bortsett fra nå. Men det jo sånn det. Ja. Den beste måten å innfri ønsket om å slippe hverandre på, et flertall mot de borgerlige til høsten. Hjelpen nær. Vi skal befri de. Når vi gjør det, så det da to veier til en ny regjering. Altså enten et samarbeid mellom AP og sentrum, eller et samarbeid hvor AP avhengig av SV. Det blir enten kjedelig I sentrum, eller forandring med SV. Og jeg sa noe om det her I et intervju tidligere I uken, og da var det noen som trodde at jeg hadde sagt at sentrumspartiene var kjedelige. Og du kan si mye om Knut Arild Hareide, men kjedelig han jo ikke. Han faktisk bare en veldig trivelig og veldig morsom mann, iblant på min bekostning. Så det var ikke poenget. Poenget var at et samarbeid mellom sentrum og Arbeiderpartiet ikke vil gi den forandringen Norge trenger. Og derfor så vårt mål for dette valget veldig enkelt. Et så godt valg for SV, at et nytt flertall blir avhengig av oss. Den makten skal vi bruke. Først skal vi bruke den til å gi landet en ny regjering. Vi stiller ikke en eneste betingelse for å felle Høyre-FRP-regjeringen. Nei. Før vi får hengt av oss jakkene på Stortinget dagen etter valget, så skal vi bli enige med AP og Senterpartiet om at regjeringen må gå. Så skal vi bestemme hvordan vi skal samarbeide. Og da kommer vi til å stille tøffe krav. De skal vi vedta på dette landsmøtet. Og det hva slags gjennomslag vi får, som kommer til å avgjøre hva slags samarbeid vi velger. Sier de andre partiene nei til våre krav om et mer rettferdig og grønt Norge, så kommer vi til å gå I opposisjon. Det det ærlige og tydelige budskapet som venstresiden sine velgere fortjener. Norge trenger en ny regjering. Norge trenger en ny retning. En politikk for mindre forskjeller I makt og rikdom. Og mindre klimagassutslipp. Vi trenger mer solidaritet med mennesker på flykt. Og mindre med Trump. Så blir vi enige med de andre partiene om det. Da vi klar til å gå I regjering eller inngå en samarbeidsavtale I Stortinget. Norge trenger forandring, og forandring på vei. Hvis vi lar forskjellene øke I dag, så får vi et kaldere samfunn I morgen. Det derfor vi må ta kampen for et varmt samfunn. Og det ikke bare et løfte om hva vi skal gjøre. Det en invitasjon om å være med.
Vi går til det her valget i troen på. At håp kan vinne over frykt. At uroen for framtiden ikke trenger å rettes mot minoriteter og folk som har lite. Men at vi heller kan stille de som har makten og pengene til ansvar. At vi blir rikere uten grådighet. At fellesskap fungerer. Vi går til det her valget i troen på at mange vil bruke det til å si fra. Det er tid for forandring i Norge.